Ja, da det Mirskastevne nummer 6, og det da på Vingersjø, på Kongsvinger. Jeg fra Kongsvinger, så jeg kjenner egentlig sjøen godt, selv om jeg nå bor I Askim. En sjø som har forbindelse til Glomma, ved Nore. Det strømmer begge veier, så Vingersjøen har alltid vært kjent for å ha mye fisk. Han har stor abbor, han har brasmer, han har vederbuker, det løve. Veldig fiskerik sjø. På Norgescupen som var her tidligere I år, så vant jo Kenneth Jernberg på 13 kilo. Og da hadde han I tillegg mye brasme som da ikke telte da. Så jeg så vi var 40 påmeldt I dag, det der det bruker å ligge. Ellers så det jo nydelig vårvær, alt tilsier at det skal bli bra fiske. Vi har tatt mye blankfisk på MCN som sagt. Kongsvinger Jeger og Fisk hadde klubbmesterskapet på vanlig pilking forrige helg. De fikk også mye blankfisk og brasme. Første ruta så går vi ut I det som kalles Skinnabølåa. Det den åa som kommer opp litt lenger oppi der. Fisker 2,5 timer der, så det jo veiing. Over til rute 2 som vi har utløpet av Nore. Det den da som forbinder med Glomma. Skinnabøl har jeg troet på at det kan komme en del brasmer. Det er djupt der. Brasma liker stort sett å stå på 3, 4, 5, 6 meter. Så der har jeg bra troet på brasme. Nore det 3, 4 meter djupt. Mer enn kjent mortplass egentlig. Men bra mort, mye hektosmort. Røyføringen hadde klubbmesterskap her på denne tida I fjor. I mormyrskafiske, og da... Begge ruten I Nore ble vinner på over 10 kilo med mort. Mye hektosmort, så det liksom... Ja, 100 hektosmort, 10 kilo. Så det kan bli moro. Så får vi se hvordan det går. Skitt fiske. Men det vel sånn røffelig 3 her, 3 der inne, 6,5 der og 4 der eller noe sånt. Da det en sånn vik I ruta på grunn av råket, og det var jo trygt der vi satt pinna, men jeg har ikke noe lyst til at folk skal gå mellom pinna og råket. Hvis dere skal på innsida der, så får dere gå helt rundt. Det derfor jeg tar oppropet nå litt tidlig, så vi får 10 minutter å ta oss bort dit. Vi fisker I 2,5 timer. All fisk teller, og så skal jo de ha veiinga bort med Nore-ruta. Så... Klokka mi 9.46.30. Vi går jo da inn I ruta 5 på, jeg skriker. Og så... Alle abbor størrelse, men jeg? Ja, ikke noe maksmål. Så mye kilo fisk så bra for pinna litt.
Det skal vi ordne. Jeg forventer alltid, det er jo mort da, for Bratme, kanskje en annen vederbuk. Og så er det jo bra med snørrøs, noe jeg liker. Det går mange snørrøs på en 2 kilos Bratme, men er den rask nok? Så da... Gjedda teller. Alle kan vel de myrskareglene med pinner og sånn, eller? Det er 5 meter mellom folka, 5 meter mellom pinna. Pinna skal stå i isen. Jeg driter i hvordan dere får den til å stå, men han skal stå. Ligger den, så teller den ikke. Da bare sparker jeg den bort, og så borrer jeg der selv. Ikke stå i sekk. Ellers så er det ikke noe spesielt vel. Er det noen spørsmål? Ja, da kan vi spørre oss. Ja! Bare 006.
nicht mal noch gesehen. Ja, da ist er jetzt. Das ist lauter, ne? Das ist lauter, immer noch. Kur jis čia prarėjo? Traukį numis. Ešerį, va. Ja, da. Nå teller den. Ašarai pas mane. Va neboji. Įdomu, kas mane nėra. Kas mano kėteika. Karšis. Karšis? Mhm. Didelis. Vankelį tik išlinkį.
Aj. Åh. Det er samme. Sitter to myrskar i nesen på den. Der derfra jeg mistet den i stad, der er den nå. Åh, skjelver litt. Åh. Au! Du bare tenner da, du vet det. Jeg vet det, men jeg må ha ut kroken. Slepp det. Ah, skjelver jo så jævlig, vet du, en ytterviket. Slepp da! Ja da! Det var en god strategi å gå ut allikevel, da. Du virker så selvsikker, så jeg tenkte det var verdt å følge. Ja, nei, det var vel mer at jeg har jo fått en brass med bang jeg har vært her. Så det var mer litt sånn eplekjekt takt. Thank you.
en stund. Gjedde. Ja. Det er Sondre sitt. Der var det min, ja. Hvor er det nå? Kiloen. Dem da. Thank you.
Jeg venter liksom bare på at den skal bare knekke sammen med hans øyne. Skal vi se, nå skal vi ta stemmen i dag med forbehold, og litt kort og litt, litt mye tal. Junior, Sondre, Eggeplanten, 17 poeng. Ja, Sondre! Høy da! Totalt, 3 eller 4 var det det? Ja, noe sånt. Eldre veteran, Harald Hovde, 41 poeng. Herre veteran, god premier, nummer 1, Ovi Henning, 8 poeng. Krypgubbe! For 2, Atle Wenger, 28 poeng. Og så var det senior. Den som vant der var Niklas Suveren på 4 poeng. Nummer 2, Matas. 17 poeng. Nummer 3, Fredrik Alvim på 18 poeng. Ja, bra, Junior. Det er største miljø. Nummer 4, Macho. 20 poeng. Nummer 1, 2, 3, 4. Nummer 5. Det var en Kjell Joar, Nyhragen. Hoppe! Kjellien første. Og nummer 6. På samme poengsum, men med lavere resultat på høyere platinere. Tommy Iversen. Og så tar vi en der, Åse på 23 med Frank Hansen. Ok! Da skal jeg bare finskrive resultat og lekting, så sender jeg det over. Damer, Sonja, 18 poeng. Da er du ferdig? Ja. Ja, da var Myrskakøppen for i år over. Fiske ble jo mye vanskeligere enn vi hadde trodd. Vi hadde jo trua på bra med brasme og stor abbor i skinnebølået. Der ble det kom opp en god del brasmer, det gjorde det, så det var moro. Litt abbor, veldig lite mort. Så ble det jo som det bruker å bli da, når det er 5-6 meter djupt, en god del snørres. Men sånn er fiskinga litt typisk når det blir 40 mann, alle bare 5, 6, 7 øl, så tror jeg på en måte den trekker litt ut av ruta. Men sånn er det, og det var greit. Vinneren i første ruta ble Fredrik Alvim, han hadde litt over 5 kilo, 120 mortere. Og så gikk vi til rute 2, det er jo Nore. Den er kjent fra masse stormort. Og da må jeg si jeg ble litt skuffet, for det var jo knapt en mort å se i den ruta. Gudslov var det litt abbor å plukke, så veldig lave vekter. Jeg var helt sikker på at det skulle komme over 5, 6, 7 kilo der, men i den ruta så vant faktisk jeg selv på 2,5 kilo. Og det var jo mye på grunn av at jeg fikk en gjedde i den ruta da, på en kilo, så hadde jeg 25 greier abbor i tillegg. Så da ble det rutseier der, og da hadde jeg en firer fra første ruta, treer fra første ruta, og vant siste ruta. 4 poeng, så vant jeg siste stevne i cupen. Så da var Myrskaserien over for i år, og vi legger vel inn på videoen hvem som kvala, pluss resultatet fra ruten i dag. Så da er det bare inn og se på film.
ta fri dag.